Helt kort til slutt. Tema som John sa, hovedtema for kurs i år, det synes jeg er flott. Jeg har ikke bidratt til det. Jeg har bare applaudert når John føreslo, som de andre applauderte, så stor en frelse. Og når du får det tema til seg, så begynner det også å jobbe litt i en, og en jobber litt med det. Og jeg tenkte på et sitat av John Newton, han som jeg kjenner best, så har skrevet en flotte sang til oss. Amazing Grace, o nåde stor. Han sa med en anledning helt med slutten av sitt liv. Så sier han, «Det er veldig mye som jeg før husker, som jeg ikke lenger husker nå. Men det er to ting som jeg husker krystallklart, og det er dette. Jeg er en store synder, og Jesus er en store frelser. Så stor en frelse. Når jeg leste i andaktsboken før jeg kjørte hjemme for i dag, så var andakten hentet fra 5. Mosebok 33 og vers 3. Og når jeg kjørte ned over noen timer, så tenkte jeg, nettopp de ordene der er gjerne et av de sterkeste vitnesbyrd om så stor en frelse. Det er Moses som i slutten av sitt liv velsignet Israels 12 stammer. Og i den forbindelse så sier han i vers 3, i kapittel 33 i 5. Mosebok, han sier, ja, han elsker. Det folk som får høre dette budskap har 40 år bak seg i ørkenen. Det folk erfarte en gang i fangenskap, i lenker, i trelldom, et Guds ja, og fikk erfare det var en Gud som eksisterte, så elsket på en slik en måte at han frelste de ut av slaveri, ifra dom og død. I året som har gått, så har mye skjedd. Og jeg vil tro at hvis de var skrudd slik sammen som du og jeg er, når Guds mann Moses stiller seg frem med et budskap ifra Gud etter de 40 år i ørkenen, så var de gjerne mer enn forundret over å høre disse ord ifra himmelens Gud. At for det første så er det rett ja ennom ifra den Gud så ga de et ja i Egypten. I deres munn så hadde det vært mange nei. Da hadde det vært mange ting som hadde skjedd, så ikke tesa at Gud lenger skulle være et ja-menneske. Jeg er så fornøyd hver gang jeg kommer inn på et offentlig kontor, eller en plass jeg skal hjelpe, der jeg møter ja-menneske. Du vet, når du kommer inn på et kontor, og du er litt ydmyk i utgangspunkt, og er litt deran at du trenger hjelp, litt tiggerposisjon, og så møter du surpumpen AS. Da står nei i fjesene før du har spurt om noen ting. De sa, det er det verste jeg vet. Du kunne bare gått uten å spurt, for du visste det ble nei før du har spurt. Det er liksom, de har en glede for å kunne si nei til noen. Forferdeligt. Men så flott det er altså når du møter ja-folk, så sier, ja, dette blir ikke enkelt, men jeg skal gi deg hva jeg kan. Det er flott. Da liker vi oss. Ifra Guds sida, så er det ja. For det andre, han elsker. Så stor en frelse. Herlighet. Det er det jeg undrer meg aller, aller mest over når det gjelder mitt liv i forhold til Gud. Det kan jeg si dere. Det er at Gud enda elsker meg. Kjære folk. Slik jeg er skrudd i sammen. Med så mye drit altså. Så mye skulle vekke og ansleis etter så mange år i samfunn med Gud. Men hør, på tross av, så sier Guds ord i kveld, det er en så stor frelse at han elsker.
Han så elsker deg inn i sitt samfunn en gang. Han elsker deg fortsatt. Og han kan ikke noe annet. Han kan ikke noe annet. Slik er Gud, og så stor er frelsen. Jesus, vi har lyst til å prise deg denne kvelden. For ditt ja, og for din kjærlighet. Den som ikke bare talt i ord, men som blir vist i handling. Du offrer alt for å vinne oss. Og så ber vi Jesus om at den nåde blir oss til del denne veien. At du tar vår tanke til fange. At det er det som ellers opptar oss i hverdagen, Jesus. Positivt eller negativt. Det får lov å hvile. Og så blir vi alene med deg. Slik at du fikk lov å male for vår bevissthet, for vår tanke, så stor en frelse vårt oss til del. Vi ber om et stignelse over vega her, for store og små Jesus. Amen.